back to Game Egg har ombestemt meg. Jeg tror ikke vi skal sette opp teltet likevel. Og bli her nå sted, for så vidt jeg kan se, så finnes det ikke et eneste lama I nærheten. Med mindre vi går over på det fjellplateauet der og finner noen lamer. Med mindre vi går langs med her. Over og ser over på det fjellplateauet. Og ser om vi ser noen lamer. Og det ikke stor sjanse for å se mange lamer samtidig. Men man kan. Det veldig lite sjanse for å se mange lamer. Her var det mye, mye gravel. Dette på en måte Flint Heaven. Skal vi se, hvis jeg nå går langs med her I Kaninfjellet, langs Kaninfjellet, og den veien der, og kikke over på toppene der oppe, så det ikke noen lama der heller. Så da skal vi se, men kaniner derimot, kaniner det massevis av. Men hopper der lama rundt forbi? No. Ikke en eneste dalai det her. Ja vel, da har vi altså kommet dit hen. At vi I hvert fall ikke har funnet noen lamer. Og det var dit enn vi egentlig hadde kommet fra før av. For da hadde vi heller ikke funnet noen lamer. Her var det fint. Liten foss. Veldig liten foss. Krassart liten foss. Og en smule world holding. Der nede det noe hav igjen, og hvis vi skulle se en lama her oppe til fjells, det der ikke, men det veldig mye sauer, så må vi ned der og få laget en lid. Så må vi hale den den lamaen hjem. Og her der extreme. Her det ekstreme. Wow, jeg liker ikke det. Ser dere noen lama? Nei. Hallo. Vi skal se her på trekronene. Her det masse trekroner, og der det utjanket stoff. Nå må det tjanka liksom. Og så skal vi sove mens det tjanka. Oh yes. Det sånn at disse mansions-greiene. Det helt håpløse den. Hallo? Ok. Disse her mansions-greiene. Woodland mansions. De på steder hvor det masse med tette skogtopper, ikke skogbunner, men sånne trekroner I tett. Der på veldig, veldig sjeldne steder, langt fra spåren, der kan finne sånne mansions. Så nå har vi da gått over fra å være Dalai Hunters til å bli Mansioneers. I am the mansioner. Så, med litt flaks da, så bare går vi her oppå trekronene, og så plutselig I en fjellside vil det åpenbare seg dette utrolig sjeldne byggverket. Kommer jeg over her nå? Ja. Utrolig sjeldne byggverket denne mansion. Og det ikke snakk om Charles Mansion, og heller ikke Marilyn Mansion. Det var dumt.
Okay, men vi kan komme opp igjen. Her, sånn. Vi vil gå her oppe på tretoppene. Det en forferdelig fredelig verden. Her oppe på bladene, på løvverket. Kan vi kalle det. Klarer jeg å hoppe over der da? Ja! Jeg klarte. Der nede det et tre som har blitt spist opp eller noe. Eller bare ramlet ned. Og der det en sapling. Og en eple. Ok. Vi går videre her også. Det ser ut som om der i skogen like mange mansions som der var lamaer der oppe i fjellet. Så denne teltturen sin hensikt forblir ikke uløst, uforklart, kan man si. Jeg lurer på om det har spånet der oppe i fjellet nå. Det var veldig også der det var utkjanket, mener jeg. Det var veldig som der var utkjanket også. Skal vi se. Doing fine. Men! Hva vei skal vi gå? Hva vei går vi? Yes. Veldig høyt. Vi går den andre veien. Vi skal nok klare å komme oss ned her, skjønner du. Der for eksempel, det var vondt, men ok. Vi er fremd. Jeg må spise og bli kvitt. Vi svarte hjertene. Reisende kan ikke ha svarte hjerter. Det blir de ulykkelige av, og de blir ineffektive av svarte hjerter. Svart, hvit jeger, svart hjerte. Hvit jeger, svart hjerte. Det en film. Det skal ikke jeg fortelle om nå, men det en film. Her skal vi gå langs med. Der var det noe mer fjell. Og så sant ikke det fjellet vi var i, og at vi nå har gått i en av disse mystiske sirklene som jeg pleier å gå i. Så kan det være, og dette er jo ikke et fjell, det er et diger haug med gravel. Har vi vært her? Nei. Vi har da ikke det, jordfølgende, vet du hva? Nå kommer vi tilbake igjen til den skogen. Der. Det skulle vi ikke. Hallo. Vi skal gå mot havet, det er den veien det. Vi har gått feil vei. Ok, vi har gått, helt sikkert gått i sirkel, for vi kom tilbake igjen til en bjørkeskog. Men vet du hva? Det er bjørkeskog der borte også. Let me see now. Ja, det er bjørkeskog overalt her. Men den veien, der er det ikke bjørkeskog, sant? Det var den veien vi skulle ha gått, og det var den veien vi antagelig gikk, og så gikk vi i sirkel. Og her oppe har vi sikkert bordet. Ja, her har vi bordet. Det var en bitte liten tabbe. Men jeg er ikke sikker på at det var en tabbe heller. For nå skal vi gå i, hva retning er det nå da? Ja, vi visste ikke hva retning vi gikk. Det er litt dumt da, å ikke vite hvilken retning du går i for. Hvordan skal du da vite hvilken retning du ikke skal gå i når du ikke vet hvilken retning du går i? Hvis du da ikke skal gå i den retning du gikk i, så må du jo vite om hvilken retning du går i for å vite om hvilken retning du gikk i. Her. Nå da. Ikke gå i hutt og pine nå, Aril. Og nå kommer du til slette, og det er helt uinteressant. Men det vi skal gjøre når vi først har kommet til slette, det er noe helt annet. Og der kommer vi faktisk til mer. Der kommer vi til mer.
Hvor er havet hen? Her har vi vært. Her kjenner jeg meg igjen. Hvor er havet hen nå da? Vi skal langs med havet med. Kanskje det var en ny bjørkeskog der borte? Kanskje dette den bjørkeskogen vi kom fra? Nei, for da hadde vi gått opp på et fjell. Skal vi se, vet du hva vi da skal gjøre? Da skal vi prøve en, da er noe, se på det der. Grunnen til at det kjønker så rart er jo at det har blitt en ny. Vi har jo kommet inn i 1.11, og da kan det være noen veldig brutale hopp i kjønken. Skal vi se? Nei, her har vi i hvert fall ikke vært. Vi må se å komme oss til havet, og så må vi gå langs med havet. Men vi skal ta en locate-kommando her. Skal vi se. Sånn. Nei, det ikke der nede. Sånn og sånn og locate. Locate. Village. Dette har jeg lest at går an. Located village at minus 3064 minus 220. Minus 30, der de kommer opp igjen hvis jeg gjør sånn. Minus 3064 minus 220. Ok, da skal vi finne ut hvor vi er henne. Jeg hjelper ikke. One more time. Kom an. Jeg trykker nå for å få fram den. Ok. Å ja, og vi er inne der, ja. Sånn. Vi må ut av det igjen. Sånn. Så, skal vi se. Hva skal vi ha? Minus 3... 3064 minus 220. Village. Å, der kom han. Og så gikk han vekk igjen. Der. Minus 30 minus 220. Skal vi se. Hva vei må vi gå da? Da må vi i hvert fall komme oss ned igjen her. Ja. Minus. Den skal øke. Det gjør han ikke nå. Minus 30, minus 220. Den skal øke også. Her bortover her skal vi gå. Og så skal vi komme til en village. Det tviler jeg veldig på. Det tviler jeg grassat på. Jeg tror ikke det er noen village der. Men det går altså da an å finne village rett i nærheten av seg. Det er bare det at det er over 1000 vekker. Så det er bare tull. Dette her blir... Vi må opp på et fjell og se hvor havet er. For denne villagen her, den kommer vi ikke til å ha noen glede av i det hele tatt. Og sola går ned, og går det an å ha... Går det an å sove opp på sånne her? Maybe not, skal vi se. Nei, det går ikke an. Men ned på den da, det går an. På soppen kan vi sove. Vet du hva? Hvor vi skal ta med senga vår, og så tror jeg vi skal si at dette var da et usett vanlig mislykket tur. Men den lyden var noe rart ved. Det er jo en vanlig lyd.
war jo ein, das war ein Village Zombie. Weißt du der da? Der kann auch da kommen, westover noch. Der haben ich gejucht für. Okay? Wir gehen noch einen Wein mit da. Det är nog det man gör liksom, ska man säga. Men man ska gå upp i fjället så man kan se och sånt. För nu är jag helt fullständigt villrädd här. Nu vet jag inte vad som är fram och bak på oss och vad som är det ena och vad som är det andra. Och så tjunker det ju så grassat sent. Att... Og vi skal egentlig ned der, og det var jo ikke så moro, for der var det jo ingenting. Så da ender det med at vi rett og slett, dette også er fjell. Her kunne det ha vært dalleier. Men kjønkinger er katastrofale. Yes. Kjønkinger er absolutt katastrofale, det har vi helt sikkert vært. Det er lama! Det er lama! To! My God! Det var ikke fint. Det er lama! Det er ikke village, men det er lama på. Vi skal finne ut hvor de er henne, vi skal finne det ut. Men vi kommer jo ikke hjem, skal vi se. Med lamaen intakt. Det er tre lamaer. Det er to lamaer og en baby. Se på deg. Se på lamaene sine. Brune, det er mange farger, lama. Hallo, Dalai 1 og Dalai 2. Jeg må ta vekk den der. Gå vekk, du. Sånn. Der var de. Skal vi ta vekk den, og så skal vi gjøre sånn. Vi skal høyreklikke på den. Men vi har jo ikke lyd. Hvordan kan noen dra på... Hvordan kan noen dra på... På tur uten lyd? Men vi kan ikke få ham med hjem herfra likevel. Man kan ikke ta den fra barnet sitt heller. Ok, vi sier takk for denne gang. Vi kom til lama.